Herr president. Det nordiske samarbeidet fungerer godt, men kan på noen felter bli mer målrettet. Det formodentlig riktig når det i meldingens første setning slås fast at det nordiske samarbeidet står sterkere i dag enn noen gang tidligere. Det må imidlertid medgis at grunnene til dette ligger utenfor Nordisk råd. Alle nordiske land nå enten EU-medlemmer eller har EØS-tilknytning. Dette forhold fører til parallell innføring av lovregler og standarder på de fleste politikkområder. Over tid fører dette til nedbygging av hindre for samkvem og fremmer handel, grenseoverskridende næringsliv og fri bevegelighet av menneskene. Nordisk råd har fortsatt en vesentlig rolle å spille hvis rådets arbeid ytterligere konsentreres, hvis terskelen for å fremme forslag til ministerrådet blir noe høyere, i den forstand at man unngår å ende som en resolusjonskvern der ministerrådet fritt kan velge å se bort fra anbefalingene. Terskelen for å gjøre noe til et felles nordisk anliggende må være at det gir merverdi for landene å samarbeide, med andre ord utløser en større nordisk nytteverdi. Noe av det viktigste som gjøres, og det gjøres hver eneste dag, slik representanten Høybråten var inne på, det er altså det kontinuerlige arbeid for å nedbygge grensehindre og passe på at ikke nye hindre bygges opp. Vi har en visjon om at alle innbyggere i Norden i løpet av sitt livsløp finner det naturlig å benytte de land de måtte ønske. Det kan være til utdannelse, til arbeid, til fritid eller pensjonisttilværelse. For å legge til rette for det hadde det vært ønskelig etter hvert å utvikle en felles offentlighet i Norden. En lettere tilgang på hverandres medier, særlig TV-programmer, er sentralt. Vi ser noen få tilløp til dette gjennom noen felles samtaleprogrammer som populære, men det mye fortsatt som kan gjøres her. Likeledes så vises det også i meldingen til fremgang i skolenes opplæring i nabospråk, men fortsatt det lang vei å gå. President, etter at den kalde krigen med dens polarisering som la begrensninger på enkelte av de nordiske lands handlefrihet i utenriks- og forsvarspolitikken, kan vi nå glede oss over at dette er et politikkområde som ikke er omspunnet med det tabupreg som det hadde før. Men det er viktig at det fra Norges side skjer innen rammen av det atlantiske forsvarssamarbeidet gjennom NATO. Det nordiske samarbeidet vil først og fremst være teknisk, operativt og økonomisk. Dagens ordning innen NORDEFCO er i god utvikling. Det handler om et praktisk, pragmatisk samarbeid basert på identifiserte behov i landenes forsvarsorganisasjoner. I tillegg gir det nordiske samarbeidet som drivkraft for Sveriges og Finlands tilnærming til NATO en positiv merverdi for oss alle. Samtidig som behovet for sikkerhet mot grunnleggende eksistensielle trusler løses innen rammen av NATO, vil også være gevinster ved regionalt samarbeid i Norden. En større konflikt i Norden vil nødvendigvis påvirke alle de nordiske land, og en felles koordinert innsats vil være en styrke. Men dette må ikke forveksles, president, med en alternativ sikkerhetsgaranti. De nordiske landene har ikke noen selvstendig kapasitet til å garantere egen sikkerhet. I hverdagen vil man derimot kunne ha lokalt samarbeid med naboland. Det samme gjelder enkelte patrulljerings- og overvåkingsoppgaver. Samarbeidet vil også være særlig aktuelt innenfor styrkeproduksjonsfunksjoner som utdanning, materiell, vedlikehold, materiellinvesteringer og øving. For i det hele tatt å kunne opprettholde en tilnærmet balansert forsvarsstruktur innenfor realistiske økonomiske rammer, har småstater som de nordiske et stort behov i å finne partnere. Geografisk nærhet, likheter i kultur og tradisjon, samt likheter i størrelse og innretning av landenes forsvarsorganisasjoner gjør Norden til en naturlig samarbeidsregion. Et slikt samarbeid må bygge på identifiserte operative behov og en praktisk og pragmatisk tilnærming. President, også innen justissektoren kan det nordiske samarbeidet utdypes, og det skjer heldigvis allerede. Lov om pågripelse og overlevering for straffbare forhold trådte i kraft 16. oktober nå i høst. Rikspolitisjefene fremla forslag til det nordiske justisministermøtet i juni 2012, som når de blir satt ut i livet vil bidra til å styrke innsatsen mot organisert grenseoverskridende kriminalitet i Norden. Dette er også etter mitt skjønn vesentlig for at de nordiske land ytterligere kan harmonisere sin innsats og innenfor rammen av Schengen-arbeidet for å bekjempe smugling, illegal immigrasjon, menneskehandel og andre former for turnékriminalitet.